For too long, our country was stolen by politicians. But you elected a vision, a cure, a road to paradise. Det er litt rart at det er nærmere 3 år siden vi fikk et gjensyn med Far Cry-serien. Nå er vi likevel tilbake i tropiske miljøer, og står enda en gang ansikt til ansikt med en maktsyk gærning. Men spørsmålet er om Far Cry gjør nok for å skape en opplevelse som er morsom og frisk nok, i tillegg til å imponere på de nye konsolene. Men på samme måte som legendene fra 67 begynner å dra på årene, er det også tydelig at Far Crys beste dager nok ligger bak i tid. Den kubanske revolusjonen er ganske vrien. De kommunistiske revolusjonære, ledet av Fidel Castro, kjempet mot det despotiske diktaturet, ledet av Fulgencio Batista. Og selv om man kan argumentere for at situasjonen ble bedre i ettertid, ble ett type diktatur på mange måter erstattet med et annet. Å gjengi denne situasjonen respektfullt og på en måte som egner seg for spillmediet er derfor vanskelig, men kan gi enhver fortelling en tyngde og et alvor man sjelden ser. Derfor er det litt skuffende at Far Cry 6 ikke foregår på Cuba i det hele tatt, men på Yara, en fiktiv Cuba-inspirert øy med en Cuba-inspirert diktator og Cuba-inspirerte revolusjonære. Ubisoft var litt ambivalente rundt om Far Cry 6 faktisk ville si noe politisk, men uansett hva utviklerne sier selv, er det tydelig at Far Cry 6 blander gammel revolusjon med impulser fra vår egen tid. For Far Cry 6 foregår faktisk i moderne tid, med smarttelefoner og snakk om demokrati og representasjon. I have a list. Free elections, free expression, free the outcasts. I Yara free of Castillos. Simple. Samtidig som de gamle bilene og de like gamle heltene fortsatt er å se. Yara er et noe uheldig navn for en som heller tenker på et norsk gjødselselskap med Norges største korrupsjonssak mot seg, enn en fiktiv øygruppe i Mexico-gulfen. Men Yara selv er i Far Cry like vakkert som det er enormt. Om vi snakker palmene, strendene, bilene, om vi ser det hele fra hesteryggen eller himmelen, er det veldig lite å klage på. Det er her vi møter Dani, en kvinne som lever under det totalitære diktaturet på Yara, og jeg sier i mitt tilfelle fordi man faktisk kan velge sitt eget kjønn. Dani er en ung person med håp om å leve i en bedre verden, men en traumatisk begynnelse på frigjøringsfortellingen leder til at hun på mange måter mister alt og alle hun kjenner. Men ikke tenk at det betyr lange sørgeperioder eller ordentlig refleksjon. Dette er jo et Far Cry-spill, og i sann Far Cry-stil er vi på beina igjen etter 2 minutter, plaffer ned et titals antall soldater etter 10, og ja, brenner ned åkere med flammekaster så snart det lar seg gjøre. At man ikke dveler med fortiden er ikke en dealbreaker i seg selv, men klisjéfylte eller endimensionale figurer er definitivt noe som ikke er greit, og vår kjære hovedfigur Dani gjør dessverre lite for å skape medfølelse. Greit, jeg skjønner at man er sur og ønsker hevn mot regimet som har drept familien og vennene sine, men at man tilsynelatende ikke eier noen som helst frykt for autoriteten i denne verden, eller at man alltid har et toneleie som sier «jeg er alt for kul for denne verden», gir meg ikke akkurat lyst til å bruke veldig mye tid med Dani. Heller ikke superskurken Anton Castillo, spilt av dødskule Giancarlo Esposito, klarer å engasjere spesielt. For Far Cry-skurken er, når alt er sagt og gjort, nok så lik fra spill til spill. Han er overbevist om sine meninger, har kanskje noen legitime poeng, men er til syvende og sist en galning som ikke stopper før du stopper ham. Og for Far Cry 6 er ikke Castillo nok til å løsne litt opp i denne formelen, som er så ufattelig forutsigbar, og som her paradoksalt nok benytter seg litt for mye av Espositos unike stemme. Far Cry 6 er Far Cry som du kjenner det, men selv om det er mange metareferanser til serien selv, klarer det ikke helt å fjerne følelsen av at serien ikke klarer å komme opp med noe nytt og friskt fremfor å lene seg på nostalgi. Jo da, vi har noen nye våpen og måter å sette dem sammen på. For eksempel samler du ressurser som du setter sammen for å egentilpasse våpen dine, som også hinter til de kubanske revolusjonæres evne til å tenke nytt. Dette leder blant annet til ryggsekken Supremo, som gjør litt av hvert i kampen mot diktaturet. Det samme gjør ledsagerne dine, om det er en skummel krokodille, eller en søt liten valp som lar deg distrahere eller kvitte deg med fiendene dine. Samtidig prøver Far Cry 6 seg på noe nytt når det kommer til bevegelse. Dani kan klatre opp enkle høyder, hoppe i fallskjerm, klatre i tau, ri på hest, kjøre bil, kjøre vannskuter, og til og med fly helikopter, eller vel, fly. Sånn sett er det imponerende mange måter å komme seg rundt på, og gjør denne enorme verdenen mye enklere å komme seg rundt i. Det er liksom alt det andre som demper moroa. For Far Cry 6 klarer liksom ikke å gjøre noe for å innovere på et fundamentalt nivå. I stedet for ender det opp med å skuffe litt, spesielt fordi potensialet definitivt er der.
I begynnelsen av spillet blir vi gitt en telefon som jeg hadde håpet skulle gjøre opplevelsen mer lik den i Far Cry 2, der man faktisk brukte et fysisk kart for å komme seg rundt. Men Far Cry 6 stoler rett og slett ikke nok på spilleren til å gjøre opplevelsen mer realistisk eller mer oppdagelsesfull med noen slike enkle, men effektive triks. Og fortsetter å fylle brukergrensesnittet med lette oppdagede interessepunkter og en GPS ned i hjørnet. Å måtte bruke telefonen og Yara Maps i stedet for kunne lagt til en helt ny dimensjon vi nå ikke ser noe til. Samtidig er det ikke spesielt gøy å klatre i fjell, når alt man egentlig gjør er å løpe, hoppe og holde inne den samme knappen her og der. Ikke ser det like elegant ut som i Uncharted, ikke er det like spennende eller risikabel som i Tomb Raider, ei heller er det like fritt som i Zelda Breath of the Wild. Samtidig, tross det vakre landskapet, er det veldig mye i Far Cry som skriker forrige generasjon. Figurer oppfører seg rart, visuelt kan de ikke måle seg med konkurransen når det kommer til animasjon eller figurmodeller, og merkelig nok kjører alle filmsekvenser i 30 bilder i sekundet, selv om spillet selv kjører i 60. Ubisoft DNA ligger med andre ord tydelig igjen på de nye konsolene, enten vi snakker visuelle aspekter, eller ødelegging av fiendtlige baser verden rundt. Far Cry 6 tar et bombastisk sted inn i neste generasjonen, men holder sin andre fot alt for godt plantet i forrige. For selv om det er små tillegg her og der, som noen våpen og bevegelsesmuligheter, er Far Cry 6 så smertefullt gjennomsnittlig og gjenkjennelig. Yara byr på vakre områder og noen kule skyteepisoder, og ja, til og med noen charmerende figurer, hjelpere eller spesielt mørke fortellingsmomenter, men for det aller meste gjør ikke Far Cry noe som helst for å ordentlig vokse, for å trekke til seg nye spillere, eller for å få tilbake de som har gått lei. For Far Cry 6 sparker fra seg med kjente fjes og imponerende utsikter, men er til syvende og sist bare et nytt Far Cry, akkurat som det har spilt det før, bare så vidt annerledes nok fra det forrige til å komme i en ny innpakning. Og det er et Far Cry fra hva Far Cry 6 faktisk burde være. Fucking comedian.